Jeg støtter Marvel fullstendig. De betaler mine min lønning. Men hva av andre Marvel-ting du så du opp på en haug med filmer når du var inne I den prosessen med å få jobben eller? Ja, lite grann. Jeg måtte jo det, jeg kunne ikke, men jeg hadde sett mye med guttungen da. Mm. Så vi hadde jo sett ganske mye. Nei da, så det var kjempebra det altså, så men jeg visste jo ikke så mye om denne karakteren min for eksempel. Vi jo med I noe som heter Star Force da, som Kree Warriors, ikke sant, de blå, og det Skrulls jo de grønne. Så jeg måtte gå litt inn I det og I tegneserien og sånn da. Så det var jo veldig kult, ja, altså interessant. Mm. Så jeg liker jo fantasifulle historier selvfølgelig, og dette jo store studiofilmer, franchise, og de har jo fått mer og mer plass selvfølgelig. Mm. Så det var... Men hvordan var det et intervju som var sånn make it or break it intervju for å få rollen? Du, det var faktisk en self-tape. Det var self-tape, ja. Det var self-tape I stua. Og det var... Hva hadde du på deg da? Da hadde jeg en frakk. Den skulle jeg egentlig hatt meg opp til deg, men jeg tenkte han var litt mye sånn hår, og den var ikke sånn skikkelig bra. For jeg tenkte, skal jeg til deg, så må jeg se ordentlig ut. Så jeg har ikke den frakken, men det var en lang frakk. Og så satt jeg sånn, tror jeg. Og så hadde vi kamera der. Og det veldig morsomt for deg. Der kommer en scene, og du må skrive det på masse papirer, sånn der confidential agreement. Som ikke kontrakt, men som sånn hold kjeft-papirer. Shut the fuck up, don't. We will sue you and your dog and your wife. If you ever put anything on Twitter, Instagram. Jeg skal fortelle etterpå når jeg måtte signere for Disney. Ja, det for det jeg måtte gå gjennom et kurs. For dette var rett etter MeToo, så det var fullstendig alt stod på. Jeg tok jo kurs, så jeg fikk jo e-post tilbake fra second, third assistant. Rune, thank you for completing the anti-harassment course. You are the first one to complete the course. And så jeg var rårask, jeg satt på med en gang. Det var et svært kurs også, med hvordan jeg skulle oppføre meg. Ta følg det opp etterpå, for det her jo så rett etter, for det jo både etter MeToo, og jeg tenker at det her var jo også da rett etter at Disney kjøpte opp Marvel, så det sånn dobbelt... Ja. Men ta den audition... Men også, så da får du jo en scene, og det litt sånn interessant, vet du, for at det som det står beskrivelsen da, og det vi som skuespillere har jo så mye morsom historie, men det hvor det står scenanvisning, ikke sant? Mann 44 tar tak I hund, løfter den opp, svinger den rundt og kaster den mot kvinne som står klar med kniv. Han tar deretter av seg, ikke sant? Mm. Ja. Ja. Du kan ikke drive med dette hjemme I stua og sende til folk, ikke sant? Så noen gjør det, men vi har egentlig hatt som grunnregel at vi bryter litt det der da. Fordi at når de ser 140 000 stykker, så må du også prøve å komme med noe. Men never nudity, don't. Take your shirt off, og ikke bruk kjetting. Men utover det så alt lov, ikke sant? Mm. Så jeg satt egentlig bare sånn med frakken der, for det sto beskrivelsen at det var en sånn der sniper-situasjon da. Mm-hmm. Det var med børser og ja, den scenen der, kryping. Det ganske start, helt I starten av det. Ja, det var på den når jeg skulle hente den agenten. På planeten, ja. Men jeg tror ikke den scenen jeg fikk var fra det. Nei. For det de veldig sånn, men det kan mulig det var det, men kanskje det var det. Men da satt jeg bare sånn, så satt jeg med venstre sidas avis her, og så leste jeg, og helt sånn. Og that's it. Og bare leste sånn. Jeg hadde en versjon som hiver jo under teltet i kjelleren under teppet, men det la vi bort. For da hadde jeg rigget til sånn at jeg lå nede og krøyp, og jeg hadde på meg litt sånn der tøff maling og sånn. Mm. Og tenkte jeg, kan ikke, går ikke. Nei. Så jeg bare satt og leste venstresidens beste avis, og så kikket inn I kamera, og så sa... Hi, the sniper is ready to get you. It's a red dot. Red dot over. Og så, det var det. Det tok 50 sekunder, tror jeg. Yes. Og så fikk jeg da en telefon etter hvert. At de ville ha et intervju med meg, da. Så, og jeg var ikke noe nervøs for audition, for jeg visste ikke at det var Marvel. Det. Så jeg bare gjorde et eller annet. Og så kom det, ja, det regissørene, til en Marvel-film vil gjerne skype med det. Og da begynte jeg å bli veldig nervøs. Da ble blodpumpen på en gang. Ja. Altså, da begynner du å se for deg greiene. Så da ble jeg veldig nervøs.
Neida. Men det var det hele greia. Altså, det visste seg senere at hun, castingregissøren som har gjort nesten alle Marvel-filmene, Sarah Finn, de hadde sett meg i Last Kingdom da, siste kongerike, så de hadde nok hatt meg litt sånn i tankene for ting. Mm. Så derfor så fikk jeg den muligheten, men når jeg spurte da hvor mange de skulle intervjue, så sa de nei, det bare deg. Og da var jeg helt ferdig ut. Så da har jeg brukt mye mer tid på å rigge opp det, enn den her self-tapen. Da var det, alt skulle være riktig og lys og ikke denne, og riktig skjort og riktig fra. Ja, skikkelig, da var det best. Nesten sminke og helt pakke også. Nei, helt farlig. Så var det Ann Bowden og...